Thank you.
ist our home. Up!
Mein Vater. Ja. Mein. Ja. Mein. Ja. Mein Vater. Ja. Mein Vater. Ja. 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 Nå får du lyren, Orpheus-lyren, Orpheus-lyre får du nå. Lære deg musikkens kraft, musikkens kraft. Tra-la-la. Thank you.
Jedermann ist Orpheus. Jedermann ist Orpheus. Jedermann ist Orpheus. Time nummer én. Melodi. Time nummer to. Rytme. Time nummer tre. Variasjoner. Teori som tar ut utgangspunkt i septimakkorden. Spørsmålet om man skal kunne overkomme at den skal oppløsningen til septimakkorden som altså tradisjonelt sett oppløses på dette måten. Kunne det være mulig å utvikle hele musikkhistorien på å kunne omgå denne gutta? Det jo at den i stedet oppløses ikke normalt med en liten sekund til dette, men i stedet opp en forstørret oktav til dette. Altså at i C-dur en B ville gått derfra til, ikke dit, men derfra til dit. Altså det vil jeg vel si en C-dur. Så kommer den da til, og skal da til en tonika, til dit. Jeg kan jo bytte vekk stedet, eller at man jo i mål, så vil det motsatte være å ta, eller det samme vil gått opp, at eller hvis vi sier at vi i B-dur, ja, vi tar ikke B-dur. Ja, vi tar vi setter timen i S-dur, at den, i stedet for å gå ned, en til en mål,
til. Den går opp en liten oktav pluss en sekund, altså. Det er forstørret til den akkord, eller til, hvis jeg er i Astrid, så kan vi ta den til opp en uten tørn. Så da kunne forandre hele dynamikken. Kommer det en ny harmon, en ny harmonisk teori som kan klare til den klassiske harmonilæren, men å transcendere den, og det skal ta utgangspunkt i selve stund. Denne akkorden er det som kan styre den stikker! En liten sekund! Jeg er jo liten! Det er den eneste veien det der! Den... Kan du tenke at vi snur den på hodet? At det er det naturlige oppe! Denne vi hørte det før! En ny transcendent kunst bygget ved å omgå septimakkorden! Og la den heller gå opp en liten ters på større akkord! En større oktav! Basert på en utvidet lille ters! En lille ters! Time nummer 6. Eksamen. Thank you.
Nei, det kan vi ikke. Thank you.
Ta teppet og så sette på stallyset på det i det du er på vei ut. Ok. Nei, ikke stallyset, men altså hovedlyset. Syndefallet. Slangen var listigere enn alle ville dyr som Herren Gud hadde skapt. Den sa til kvinnen, har Gud virkelig sagt at dere ikke skal spise av noe tre i hagen? Kvinnen, Eurydice svarte slangen,
Vi kan godt spise av frukten på trærne i hagen. Bare om frukten på det tre som står midt i hagen har Gud sagt. Den må dere ikke spise av, og ikke røre, ellers skal dere dø. Da sa slangen til kvinnen, dere kommer slett ikke til å dø. Men Gud, vet at den dagen dere spiser av frukten vil deres øyne bli åpnet. Dere vil bli som Gud og kjenne godt og ondt. Nå fikk kvinnen, nå fikk Eurydice se at treet var godt å spise av. Og herlig å se på et prektig tre. Orpheus spiste, da ble deres øyne åpnet, og de merket at de var nakne. Så flette de sammen, fikk en blad, og bandt dem om livet. Og bann! Hauri, teach!
Auri! Auri! Ytse! Ytse! Non! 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 Non morir, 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 auritice, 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 no. Sannhet er det sangen Nordhildene Brysk blir i solgrønnen fra vår fjusa kanopius slekt pluss Apolle og Sølvis for det vi stiger skapt av for evigt når fjus viser stiller den brusende vildveste lang bølgen tap sin heftet stiller den flyktige bane alt som er liv i skog kom lusken i de fjerde skapninger daler ned og sangen inn i stupe bingelam taler etter bjornal triller skrivke pøse hans triller skriver liper liper kjøp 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 hans triller river kleppet fjell hans triller hans triller hans triller hans triller river fjellet sklipper løs og lokker kentaurer stjørn på kveldets topp smelter ved sangens varme og småsteiner triller så vart og så sart mot syngen som mittet ut av at eikerskyggen svaler som beslutset tre dryadene varsomt frambe og tar plass fint han sanger en side selv i ville strovdyr forlater sitt hjemmested og side ved side til fåren og har en marmarisk løvet han plass og ikke selve hoden i pekket ikke selve hjorten for ulven selv den slangen gjemmer seg for den stakkes stund for sin gift. Thank you.
andre akt vil karakteren Orpheus være representert av piano. Så är det
fram med tre legemsdeler som typisk Orpheus I denne, denne akten. Det føttene, som da representerer bevegelse og aktivitet. Så har vi penis, som representerer kjærlighet og berømmelse. Så har vi ansiktet, som representerer emosjoner, for Orpheus fortsatt på et helt emosjonelt plan. I andre akt. Skriver det, ja. Nå jeg finner her. Jeg tenkte vi kunne gå litt inn på metaforene I denne Orpheus. Forestillingen. La den på PowerPoint for deg. Velkommen til Norsk Opera. Orpheus angår metaforer og symbolikk I operan Orpheus fra Norsk Opera. Det snakk om da metaforer og symboler. Vi tar for oss. Orpheus kostyme I akt 2. Det allerede sagt egentlig at det tre av hans føttene, legemsdelen og ansiktet og aksjonene. Tre egenskaper hos Orpheus som symboliserer gjennom det andre akt og som kan føle kan bli følge etter hvert. Videre. Jeg har tatt på en ansikt I ansiktet. Hvor han jo? Fordi han avviser et flest av mennesker. Ansiktet emosjoner. Ansiktet metafor for emosjoner da. Penisen Fordi han avviser alle disse tre. Aspekten av menneskelige egenskaper. Det vil her være. Ja, I akt 3 vil jeg snakke om resignasjonen som kunstnerisk potensiale. Das große Nein, som Leben sa. Altså, hvis jeg kan få dette konkret, det vi mener. Så det kommer det. Når vi nå ser at Orpheus metafor for samtidsmusikken. Og Eurydike metafor for sjangen opera. Og når da Orpheus ser Eurydike I øynene, så forsvinner operan bare. Hades, ja, Hades, dette Hades, kan eventuelt være musikkkritikken, musikkhistorien, eller Meinadene, som river Orpheus I fillebiter, synes da kan tolkes som toppmusikken, eller Wien Modern, eller andre som ikke tåler vår suksess her I norsk opera. Meinadene, ja, for å forklare Meinadene, for det jo ganske få som... Vet du, det kvinnelige liksom hekser som flyger gjennom vinden, og ofte forbundet med døden, litt som gribber, og sjalu, jeg drikker litt for fort, så jeg forsvant den. Et hovedkonfliktproblemstilling vi ser altså nå Orpheus ser Eurydike, Orpheus ser Eurydike I øynene, så forsvinner. Det begge to, det umulig å møte de to, samtidsmusikken og opera. De kan bare begjære, kan ikke spise, de kan ikke bare spise eller ta helt inn, sånn som I kjærligheten man må gi til at andre litt fri. Ellers da forsvinner det like fort, som han sier I sølvpillen. Orpheus' blikk symboliserer en metafor I denne operan som umuligheten å se the real sannheten I hvite øyet. Og videre, Orpheus, metafor for en metafor. Orpheus metafor for en, Eurydike metafor for mer enn en. Altså her vi inne på en distinksjon mellom den ene på den ene siden og den mange på den andre siden. Sosial og asosial.
ser jo ikke noe. Metafor for mer enn en på den ene og det mange. Sosial og assosial. Det tredje akt vil la Orfus være en amputert, ingen bein eller egentlig kropp, ingen ytre eller indre reise. To kastrert, ingen drifter. Tre, ingen psykologi. Vi kan tenke oss lobotomert. Og hvis vi skal gå litt mer i... Nei, først en vits. To mennesker på en benk. Mann 1. Hei, er du redd for å havne i dødsriket? For at man er redd for å dø. Mann 2. Nei, det er jo ikke så farlig for oss som allerede er dødsriket. En vits i meningen. Så nå får vi bare ta noen av disse her. Tantalus. Som for evig griper etter frukten over seg. Som stiger opp og lar etter noe vann under seg. Som går... som bærer stein opp og ned. Det personer som i dødsriket, som dømt til forskjellige evige tidser. I evighet, fra evighet til evighet. Og en metafor for trykken, som det plutselig mært. Som det helt inn, og alle navene som prøver til hjemme, sånn at de spiller nesten. Det Sisyfos. Ixion. Som dømt til evig brenning på Ixions hjul, og som brenner fordi den ugjestvill. Det kan på en måte være en metafor for meg, for jeg har aldri egentlig hatt gjester her før, nå, i dag. Eller politikk, eller hemoroider, ja, eller helse. Det kan egentlig være... det er litt meningen at publikum skal tenke selv også, da. Altså, det kan være forskjellige ting. Det er ikke noe å si, det er ikke noe å si, det er... Det er veldig nære, ikke noe?
Auriditje. History of Bel Canto. Nei, Auridike, jeg husker ikke engang hvordan du ser ut. Ja, Orpheus. Ja,
Ja! La oss endelig ikke snakke sammen nå som om tiden som den har gått, Stifs. Takk. Vi skal ikke lenger tie med det vi har til å si til hverandre. Takk for det. Når alt er slutt, kan man saktens tale fritt frem. Jeg er glad i å sitte her i ørkenen og drikke øl og lese Michel Houellebecq. Jeg liker å være lonely. Nå har jeg slått det på Wikipedia der da. Loneliness is not the same as being alone. Many people have times when they are alone through circumstances or choice. Being alone can be experienced as positive, pleasurable and emotionally refreshing if it is under the individual's control. Solitude is the state of being alone and secluded from other people and often implies having made a conscious choice to be alone. Loneliness is unwanted solitude. Loneliness does not require aloneness and is often experienced even in crowded places. Loneliness may lead to emotions such as rejection, despair, and low self-esteem. Feelings of loneliness may be similar to feelings of the death or loss of a loved one. Each human being comes into the world alone, travels through life as a separate person, ultimately dies alone. Coping with this, accepting it, and learning how to direct our own lives with some degree of grace and satisfaction is the human condition. Det hvertfall min mening. Men ser du hva jeg har i magen min? Ja, jeg kan se det nå. Det er et foster. Et barn skal det bli. Det blir vårt barn, det, Orpheus. Det blir Eurydike og Orpheus sanne og eneste barn. Og hva skal barnet hete? Dette barnet kan ikke ha noe navn, men det skal være en metafor for den norske opera. Skal det så? For sant som det er sagt. Det er fornuften. Det er starten på en ny slekt. Den nye Adam. Det gjør i til. Oi! Ei, ei! Men hva er det slags lyd vi hører? Den som sier kra-kra? Jeg hører det fra oppe i himmelen. Det er Ufonsjø og Røsarøs fra Berg. Han kan ikke rive barnet i filer og sende hodet nedover elven og ut i havet til Løftalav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 
Canva. Er det slutten allikevel? Allikevel! Da er det slutten allikevel! Slutten allikevel! Det er det vel, og her henger jeg som et skrell. Det er det vel, og her henger jeg som et skrell. Oh,
Sina, Sina, da, Sina, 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 mellom Tysk opera og den andre operaen og i denne høyden her så går det fra stenge håper av denne stilen for all kunstnerisk kraft som kommer her Det er ikke spille skuespill. Det kan bare være som det
Hæ? Trenger ikke spille skuespill, du kan bare være akkurat som du er. Ja, men... Du... Trenger ikke gå inn en rolle. Ok. Greit. Kan bare... Nei, bare gjør det dere har tenkt, da. Ja, det var egentlig det. Vi skulle egentlig finne Gustav på noen gråt, da. Ja, ja, gjør det da. Ja, det er bra, det. Det er greit å si det sånn, da. vi er egentlig tre. Men det er bare tur. Hvordan får premieren for Orpheus, og åpningen av Den Norske Opera? Har du noe mer? Kommer hit nå for å gjøre siste forberedelser, og det som da synet som møtte meg var ganske sjokkerende. Og jeg må vise dere det. Dette er nå på... Det er nå på morgen. For dagen for premieren på Orpheus og åpningen av Den Norske Opera. Jeg har kommet hit nå for å gjøre siste forberedelser, og det som da synet som møtte meg var ganske sjokkerende. Og jeg må vise dere det. Dette er her nå på toalettet på Den Norske Opera. Og ut fra vinduet så har man alltid kunnet se utsikt til Bjørvikoperaen. Kan vi se her. Ser du den? Har vært i rett linje bort dit. Det som da faktisk har skjedd i løpet av natten er at denne konstruksjonen har kommet opp. Den har de bygd i hele natt, og de holder fortsatt på å bygge. Ser en kran her som holder på. De er faktisk i ferd med å bygge en mur mellom Den Norske Opera og den andre operaen. Og i denne høyden her, som kommer til å stenge, håper antageligvis de da, for all kunstnerisk kraft som kommer herfra. De er altså livredde for det som kommer til å skje her i kveld, og den innflytelsen det vil ha, så de ser ikke en annen løsning enn det USA ser på grensen til Mexico, og Israel ser i forhold til de palestinske områdene. De må altså bygge en mur, og den her blir ganske høy. Hvor høyt er dette? Så dette har da vært utsikten fra Den Norske Operas dorom. Men det er det antageligvis ikke lenger nå.